Hadi. Nein, sei bitte. Tja, schlepp. Da der kann das haben, nein. Tja, hört auf, das wird nicht dem. Nicht klar. Til tross for at jeg bare har kjent den katten her i 12 uker, så er jeg fortsatt sykt trist. Da har vi spurt Herbert, eller denne katten med Herbitsnutte. Det var sykt. Ja. Håpen får det fint. Hvis du forsvinner mens jeg er borte, så vet jeg glad i deg, og lykke til videre. High five. High five. High five. Ok, ha det. Sorry for at jeg måtte starte, jeg ble litt trist, men jeg har vært litt dårlig i dag. Det har vært trist ting som har skjedd, og jeg føler at jeg er nødt til å dele det som skjedde i livet mitt, og være sånn jeg egentlig er, og ikke prøve å være glad bare fordi jeg skal prøve, men vise hvordan jeg faktisk har det. Jeg ser det vogga. Hei hei. Kom inn da, det er dritete en lyd. Takk. Nå skal jeg Simen spille FIFA. Yay! Fyrt du Athletic Bilbao? Nei, jeg kom til Spania. En. Når du ser gråkler eller? Nei. Nei, det blir ikke sånn. Åh, jeg fikk England. Vi tar sånn random lag. Da fikk han Spania, jeg fikk England da. En. Åh, jeg må lyde, yes! To, tre. Nå ble det knust, ass. Åh, jeg fikk Chelsea! Chelsea mot Real Madrid. Shit. Ok. Hadde jeg fått Chelsea på random før? Ok. Kastet seg gjennom. Nei, jeg tror ikke det. Det var innlegg. Her er det. Faen! Han snuser jeg bakker, altså. Åh, Markus er landet som skjønte nesten. Nei! Ja, der! 1-0! 1-0 til Simen. Faen, altså, det var første skuddet, eller? Hæ? Det var første skuddet, kanskje. Han er bare. Ja, faen ikke. Det er mange skudd. Nei. Ok, 1-0 til halftime. Det er nå jeg skal snuse deg, ass. What? Jeg må bytte. Det er 10 minutter igjen. Ja, det blir som å kjøpe 10 minutter. Jeg roter bort vann så jævlig mye. Der! Så fort! Mamma! Hvor er mamma? Det blir surt å bare ha meg. Hvor mamma? Nå tar jeg på, altså! Kom det kjøtt? Var det et kjøtt? Kjøtt? Var det et kjøtt? Kjøtt? Hva kan jeg ha? Men se på faktaen. Se på faktaen, jeg hadde bedre faktaen deg, så hold kjeft. Ja, det faen ikke. Jeg hadde 2 mer skudd enn han. Jeg fortjente å vinne! Her bloggen! Folk hadde lyst til å si etter bloggen, vi driver livestreamer. Det er god stemning.
Det er 69 som ser på. Halla. Hei, folkens! Jævlig koselig! Ok, så det var en sykt hyggelig livestream i går. Det var dritgøy. Det var vel, ja, vel 120 på det meste, tror jeg. Så sykt gøy, veldig koselig, og jeg har skikkelig savnet livestreamet, så jeg håper å få gjort det mer hos Simen. Uansett, jeg vet at dette hjem ble en kort vlogg, kanskje ikke så interessant, men ja. Jeg var syk og sånn, ja, kjip form i går, og jeg hadde ikke noe særlig vlogg om, så ja, jeg håper dere kjenner, håper det går bra. Og så blir det snart veldig bra vlogger igjen. Nå i dag så skal vi finne på noe fett, som kommer i morgen da, for dere. På tirsdag så skal jeg møte Helena, så på kvelden så skal vi ha sånn der goodbye party for bestemmene mine som drar til USA et år. Og så på onsdag skal jeg møte Anna, og så på torsdag så drar jeg til Kroatia. Så det blir bra vlogger, ja, man. Det blir bra vlogger fremover, folkens. Så det har vært en liten sånn lack period nå, men det er jo bra. Så ses vi igjen om morgen, folkens. Det gjør vi. Så litt videoen, ta en tommel opp. Hvis du ikke åpner, så skal du gjøre det. Det er veldig uknyttelig. Ok, vi ses igjen i morgen, vi. High five.